kan jeg gå med. Så du gjør det å legge seg ned. Og så sa jeg til Kristina, kom og ta meg, Petter! Hun takker på hver tøysen helt. Mount Everest. Helt hyggelig. Have a clue, let me take a ride. Don't hurt yourself. I want some help to please myself. En ting er hvis at du er interessert i kveld, det er noe helt annet når du bruser frem som en målpektsvann. Ja, det var ikke bare Ida som ble sur for å si det sånn. Han har poeng da. Ida er jo seriøst en nazist. Ja. Hæ? Oi! Oi! Ja. Hun er jo, bare sikkert, hun er jo Norges valg på Adolf Hitler. Ja, det her er tysk nok. Be there or hell.